Här kommer Jeajax. Flättan så här. Här har vi. Här fick jag en ringe. Va? Vad då slog du? Men du slog honom för motsatt sig. Ja, så han hoppade. Ja. Jag är Emma, bara jag är också varm. Jag borde gå upp och dräpa lite armen. Du finner noen ringer i deltatt du, Kristine? Ikke noen, nei. Nei. Ja. Jeg er også fyldt av vann.
har jeg 5 vinger. Hvis jeg har alle vingene, så er det bare 5 til i morgen da. Jeg har ikke vinger, nei. Nei, da har jeg alle. Det er 6 vinger. Jeg tenker kanskje dere skal begynne å bevege dere hjemover. Siden vi er han her da. Hvis dere bare fortsetter nordover nå, så kommer dere hjemover. Skal jeg sveve ned og hente de andre vingene og sånt nå? Ja. Selvfølgelig. Møter dere på noe, så dreper dere. Kødder du med meg? Gjennom gaven? Jeg har problemer med alt. Hva nå? Du vet der om jeg fanget den der... Ja. Grøssappa, ja. Tydeligvis er det usynlige vegger, sånn at du ikke skal komme deg til den grøssappa. Ja, men du har unstuck. Ja. Og vet du hva som skjer når du unstucker? Bare puffer bort? Nei, du dør. Nei, det er ikke unstuck. Unstuck er at du sitter fast, og da skal jeg bare kunne flytte deg. Det står det. Det er ikke unstuck det, da, hva er det for noe tull? Du kan ikke drepe deg, da kan du like gjerne døve da. Ja, jeg har jo alt på meg da. Ja, men det er det jeg sier, at det kan jo ikke være død. Og hva gjorde du nede i gresshoppa? Jeg svevde, og så plutselig traff jeg usynlig vegg da, så jeg bare tatt rett ned. En støkt skal bare flytte til... Ja, så jeg kommer ned, kom ned til meg igjen. Ja, jeg må prøve å gi til dere vingene da, før jeg eventuelt dør. Men har den baggen din, eller grassen din nede der da? Jeg vet ikke. Det er den kommer jo på nærmeste sted du er mulig å få tak. Ja, jeg bare tenker tilfelle at havner her nede. Vil jeg få gi fra med vingene da. Er det mulig, altså? Hvorfor er det usynlig vegg her? Det skulle ikke være noe problem å dette ned til han. Du kan altså drepe denne grassoppa bare for å være irritert. Ok, jeg skal slenge frem her. Hvor legger dere dere? Der. Ah, hallo! Dette er det jeg føler jeg er nærmest jeg kan komme av en kant. Hvis dere får se om dere får plukke opp her. Jeg kommer ikke nærmere enn du. Jo. Ja. Jeg er full da. Ja, jeg driver å droppe nå. Hva da? Den. Vingene? Ja. Bare dem? Ja, da skal jeg prøve å unstokke meg da, så ser jeg. Man kan ikke drepe deg med unstokk, det gir jo ikke mening.
Vel, du får tak I Greystone da. Takk. Han står oppå der du sto. Ja, der, jeg regnet med det. Ja, det bare til å begynne å bevege dere igjen da. Faen, jeg skulle jo ta med meg vingene. Hallo. Nå har du bygd så langt at du egentlig drept han svær, eller kan drepe han svær igjen. Ja. Han ikke tilbake. Oi, det var fann. Ja, ja. Ah, kan ikke byte så mange ganger, greit. Ja, jeg fikk en vinge til i hvert fall da, på vei nå. Øgle-bugle. Bare for noen bøffel etter det å få broa. Here's up, be my friend. Men så du... Hvordan var det da? Det ikke de svære bossdyra, liksom? Og sist jeg sjekket, så ble jo gresshopper, vanlige gresshopper, for eksempel, supersint, og vi må drepe den. Det ikke noe som du... Det begynner nå da. Nå har vi lært det, så da... Det gikk jo må rett og slett bare banke rett inn en gang. Ja. Vi har egentlig vært ganske nærme, Lissandra. Mhm. Bare husk på hvis du ser noen bil og sånt, og prøver å drepe den, og siden vi mangler på seg 4 vinger. Det var 6, det var 5 eller 6 vinger jeg gav til deg sånn. Ja, vent, det må være den ikke her, da. Ja.
Jeg har 6 vinger. Ja, og jeg har 11, så det er 3 vinger vi må. Du sa vi fikk nok i sted, jeg. Hæ? Du sa vi fikk nok i sted. Nei. Og vi tok dem, du bare sånn, ah, der ja. Og så skulle du ned og hente de resterende. Nei, jeg vet at vi har veldig mange webster oppe oss også, så jeg tenkte vi kunne skaffe det siste der. Jeg sa ikke noe om at vi hadde nok. Vi har i hvert fall ikke truffet på noen webs. Hæ? Vi har i hvert fall ikke truffet på noen webs. Nei. Det blir sånn nord for basen da, tror jeg det blir. Da har vi jo masse. Jeg vet ikke hva vi trenger da. Du skal gjøre om den hiden til leather. I den silkfyr-greia. Eller et eller annet sted der. Ikke tannery? Tannery blir vel da, ja. Og så se hvor mange leather trenger vi totalt sett. Jeg tror vi bare trengte 5 hver. Du trenger bare 10. Ja, du trenger 10 leder totalt sett, da. Og så må du lage masse textile patch. Skal vi se... Ok, jeg har 10 leder. Ja, da har du lukket alle sammen. Ja, jeg har 6. Da trenger du... Har du for mye? Jeg trenger 9... Og der trenger vi 18, så 27... Nei, men du... 21 30 Vi trenger 39 textile patch da, for alle sammen. Skal jeg lage 9? Hæ? 9. 39 trengte vi totalt sett.
ikke sånn poison sack et eller annet sted, da? Nå vinger her. Vinger hvor da? Foran døra. Jeg må droppe det. Ok, nå sitter jeg med 17, ja. Tre vinger til. Behead må dere ha med dere... Jeg tror det er tre hver. Ja. Så jeg kan droppe... Her dropper jeg fire beheads. Jeg henter tre her. Ja, greit. Ta... Sånn da, da dropper jeg det mine her. Hvor har vi alle beheads da? Jeg bare legger i den her, altså. Det er øverste venstre. Ja, nå skal jeg ha tre. Og så blir det den kit-in-greia, da. Der må vi ha tre... 15... 21... Vi må ha 30 stykker hver. Hele dere må ha 30 hver. Jeg må ha 21. Shit in. Ja, opps, det skal jeg ikke droppe. Ikke mer. Da må vi bare ha vingene. Og lagde du 39 av den greia, Kristine? Nei, jeg fikk bare lagt 7. Jeg får ikke sett resten i kjesten. Ok, hva trenger vi for å lage av den igjen? Fiber og silke. Silke. Der er silke. Jeg har lite fiber da. Se, vi trenger fiber. Fire fiber per. Det blir... Hva er det da? Hvis dere også kommer til meg, så skal vi messe med, heller slåss mot det biene. Forhåpentlig så får vi nok der. Hvor er du? Rett nedafor, litt nord for byen vår. Du gikk ikke med meg at du gikk engang? Nei, jeg ser det ned, så du så det sikkert ikke meg.
ikke én ving i hvert fall. Det var ikke så smart at vi tok med PSV. Men da. Jeg liker ikke da, at det var en gang blant så er det så tullet om plasseringen. Ok, dere trenger bare å stå ved siden av PSV egentlig. Så tenker du at piler er 14 piler igjen. Ja, da dro jeg på meg noen. Jeg traff rett i stilken på jordbæren, hva faen? En vinge, må du bare gjøre. Alle de byene har en vinge. Ja. Ok. Ikke nok her. Det er for noe tull da. Må jo få... De har jo vinger alle sammen. Ja. Da blir det bare at jeg bare stikker og lager det andre greiene du trengte. Og så bort. Bort ved der vi skal, er det masse bier også. Det står med. Jeg tror det er pausen. Ja, det går sikkert. Du hadde 9 tekstelp her, fikk du? Det greier, ikke sant, Kristina? 7. Jeg kan ikke flyve, ikke da? Kom hei!